Det norske helsevesenet kan bryte sammen hvis det drives som i dag. Det er den klare advarselen fra helsepersonellkommisjonen som la frem sin rapport i dag. La oss ta noen tall først. Andelen som jobber med helse og omsorg er tredoblet fra 1970 til i dag. I Norge har vi 5 leger og 18 sykepleiere per 1000 innbyggere. Det er langt foran andre land i Europa. Dersom vi skal holde fast på dette nivået, vil vi trenge 150.000 flere ansatte i helse- og omsorgstjenesten i 2040. Kommisjonen slår fast at det er helt utenkelig. Derfor må det bli færre ansatte per pasient og store endringer i hva de ulike yrkesgruppene i helsevesenet skal gjøre. Et av forslagene er å gi langt flere oppgaver til helsefagarbeidere. Når jeg kjører kateter inn, så tar vi ut nålen samtidig. Før måtte du være sykepleier for å gjøre dette. Men med opplæring gjennom et trainee-program kan nå helsefagarbeidere gjøre jobben. For du får økt kompetansen din, og så får du de opplæringen på ekstra oppgaver. Da. Her ved Sykehuset Østfold driver de opplæring på avanserte dukker, og har tjuvstartet på ett av helsepersonellkommisjonens forslag. Fordele oppgaver på nye måter. Vi oppnår god pasientbehandling, god kvalitet i arbeidsoppgavene, samtidig som sykepleierne får noen færre arbeidsoppgaver som de må ivareta, som de kan få en avlastning med. For sykepleiere har blitt vanskeligere å få tak i. Nå 2023 så har vi færre søkere til sykepleiestillinger, både faste og vikariater i sykehuset, enn det vi hadde for en 3-4-5 år siden. Men alle må være med i denne diskusjonen. Det blir færre ansatte per pasient i fremtiden, i takt med økende andel eldre. Derfor mener kommisjonen at flere skal gjøre som Sykehuset Østfold og gi helsefagarbeidere flere oppgaver. Det er et forslag som begeistrer helseministeren. Jeg mener det er en av de lavthengende fruktene blant kommisjonens anbefalinger. Og det å fylle på nedantifra, det mener jeg vi raskt bør komme i gang med å gjennomføre.